en bra fart på cykeln sin. Och längre bara ett par meter längre bak. Så följer Halle Påstadling. Nå er det 10-12 meter over mellom hver rytter. Og hva er det Kristine B som til timelatene er uslåelig? Sammen med hvilken bane hun sykler på. Kristine B tråkker til og jobber bra over kulene inn mot den siste svingen. Med solidelse til Silje Sine Olsen og ikke minst han med Pollestad. Da blir det Kristine B. Fjære vise i dag, og løfter armen om vår, står han Silje Sine Olsen og Hanne Pollestad.